Da har vi kommet til Mr. Pro. God dag igjen. Hallo. Hva gjør du da? Jeg sitter bare på Facebook, men... Jobber du ikke? Sitter du på Facebook og er slackeren? Sånn her, vet du. Nå sitter jeg og jobber på... ja. Ja. Ja, dette er Fusion 360. Ja. Da ser litt... du at du har... Ja, det sa jo en del du ikke har vist meg. Se her, du har det. Jo da, det er en del. Og den kamerariggen som jeg viste deg sist. Ja. Jeg kan vise den på PC-en, for jeg lager den jo her. Her. Ja. Så her har du hele den og måler delene og alt. Ja, men det er kult å se på hvordan det er... Hva er det som henger da i luften da? Det er noe som... jeg har glemt å slette. Ja. Men det er sånn som når jeg kjørte den sist, eller gangen før der i byen, det er noen knakk, så bare... Bare printer jeg de nye delene her, og så er det greit. Ja, fordi hvordan printer du ut en og en del da? Si at du skulle bare hatt en del, du skulle ikke ha sekken, du skulle ikke hele modellen der. Ok, si at du har printet denne da. Ja. Kan jeg trykke på den, og så vil det komme opp på venstre side, for da er det sånn, da er det streket under den delen. Ja, der har du valgt den. Kan du bare ta høyreklikket, og save as STL, og så. Det er kult da. Mm. Derfor tar du bare et over i printprogrammet da, så har du... Fusion, nei det er ikke Fusion det er. Det er Simplify 3D. Jeg lurer på om du har større plate enn meg. Nei, jeg tror mine er litt større enn din, eller? Ja, mine er 200x200. Ja, det er mine litt større. Så jeg tenkte egentlig å printe 3 en gang, men jeg har ikke plass. Åh. Så, men akkurat nå så printer jo den nede i kjelleren da. Det kan vi se her nå. Ja. Gjør den og printer. Men han har enda ikke giddet å bruke TeamViewer. Jo, det er på den PC-en her. Nei, det har ikke satt opp igjen. Det må jeg gjøre. Ja, vi gjør det. Der kan jeg se temperaturen da, det er inne i kjelleren da, det er inne i printrommet. Men har du en sånn deadfish? Si at hvis det skjer noe så har du, du kan koble i mobilen så kan du bare kutte strømmen, har du en sånn kjøpt? Sånn, nei, jeg har ikke kjøpt noe. Det må du gjøre. Ja, jeg har en kompis som har det. Ja. Han sa det er jæklig smart at hvis det plutselig skjer noe så bare trykker på den knappen, da fucker jo printeren din. Mm. Men du slipper jo at leiligheten brønner. Men jeg vet at printeren er satt opp sånn at hvis noe skulle kortslutte, så en verdi er feil, så hvis det er alt for stor feilmargin, så skal den restarte. Oh, ja. Men det ville fortsatt være strøm på den, da. Ja. Men ja, vi får se senere, kanskje. Spennende. Jeg setter for det for 2-300 kroner. Ja, det er ikke så dyrt. Nei. Ja, nå skal mister, han skal skrive noen notater på diameter. Men hovedsakelig... Ups. Ja, nå skal jeg lage på den koppen her. Starterkoppen. Så skal jeg lage et skruhåndtak som går utenpå her, for den er såpass vond å skru opp. Helt mye på grunn av at det er en pakning her, og når den har stått veldig lenge så blir det vakuumet eller sånn, så den er veldig hard å få. Det er sant. Jeg skal lage en ring som er litt sånn bua, sånn som en feit stjerne. Ja. Som jeg kan ta fingrene imellom, men at jeg skal ha plass til å kunne drikke av den da. Det er kult. Så det er Fusion 360 tingen. Ja. Nå skal Mr. Pro printe ut koppen han har laget. Dette har sittet her i 20 minutter cirka, så han har blitt ferdig, så du ser der. Så han har en idé han har puttet ut i hodet sitt, ja. Han har bare en idé, og det er kult å forklare om delen din. Denne delen går da rundt, som du ser her på toppen av lokket. Vi kan skru av koppen, den sitter sånn. Den tar du bare og glir over, og da kan du drikke imellom her, de plassene her. Og så kan du da forbedre greit når du skal åpne den, for da tar du bare hånda over sånn. Så da legger du den, se at du har en åpning her da, så tar du bare og legger fingeren inni der. Og så inni her nede, og inni der, så bare. Hvor er vi nå? Her skal vi inn i boden, så dere kan se printerne. Ja, du har sånne lydisolert greier, men den bråker ikke så mye da, egentlig. Nei, altså for å holde på varmen da. Det er printeren best, da må det være varmt.
Det 40 grader inne I boksen. Den ganske stille, den ganske stille printer da. Det mye flere endret innstillinger på printeren da, så den ikke så, så bra I bevegelsene. Ja. Så det fin resultat. Men den bråker ja, veldig lite faktisk. Jeg tror telefonen på høyre siden der som du filmer. Jeg så det, det lyser da. Hvis jeg kan skru på... Så det lyset her da, så jeg kan skru på og se. Det alt. Ja. Det har jeg på hvis jeg printer små ting, for da kan jeg følge med mer nøyaktig. Men printer ganske stille da. Så ser du på siden der, på det ja. Der... Ja. Jeg smørte på sånn der fett da. Den blokket ganske stille. Det må si at den var mye stille enn jeg trodde. Her har vi forskjellige ting her. Ja. Så det litiumfett jeg har brukt på printeren da, for da smører det veldig bra. Så går det veldig sakte. Så det var jeg fant her. Ja, det det her til riggen som jeg fikser. Er det alt fikset den? Er ferdig? Nesten. Der har du den ja. Setet til endringen. Ja. Jeg kan ta den ned til lyset her. Den var litt massiv, faktisk. Den ganske massiv, ja. Men alle de delene, de grønt og oransje, har jeg printet. Heh, kult. De kan du veldig enkelt bare... Egentlig svappe av. Ja. Du kan dra fra hverandre. Jeg må fikse den, altså. Du kan ja. Dra fra hverandre, ja. Det kult, da. Og de her kan du også dra fra hverandre. Så de... Den her trer du da gjennom håndtaket på endringen. Og så presser du på den her. Åja. Oh, her er det veien, da. Og så... Putter du den oppå her. Sånn, og så kan du bare sitte den. Det kult da. Mm. Det må vi teste en gang. Jeg bygger den som en heisekran, sånn at den stiv. Sterk. Ja. Så all vekt går inn her. Men det ganske smart å tenke på den måten. Mm. Nå har jeg litt batteri I siden. Ja, da dytter jeg gjennom plasten I starten. Sant, du har ikke så manuelle greier du. Det sånn automatisk greier du. Nei. Det funker helt fint altså, bare får den I gang. Mm, ja, jeg tror det bare at det... Og de som printer sånne her litt sånne ting, smalig ting, det det handler om. Mm. Ja, bare sånn her kan trykke på knapp, bare putte I et hull, og så gjør den alt selv, jeg. Ja, for din printer nok mer sånn produksjonssystem. Ja. Helt riktig, fordi jeg har en helt system som går under hele printeren. Mm. Så går den opp sånn, og så fyller jeg den seg selv. Alt jeg trenger å gjøre, bare putte og bare dra den inn I sporet, på en måte at den treffer tangen. Mm. Min bare sånn hobby. Ja. Da kan vi starte å printe kopp, som vi skal printe. Dette da Bulltech, som jeg printer på. Det sånn materiale som vi får kjøpt, som laget av noe plastkompositgreie. Ja. Det veldig viktig at vi ikke printer for nærme, da, for da ødelegger den plata veldig fort. Kanskje 250 ganger. Oi. Så jeg tipper at når vi tilbake nettopp, så den ferdig, da. Ja, det den. Skal vi ned til deg, og så skal vi opp igjen. Jeg skal til Mac'en, for du skal lære meg å 3D-print. Nei, modellere litt. Ja. Men det kommer en annen vlogg. Jeg tenker at hvis dere har lyst til å se denne her printen ferdig, så tar dere og liker videoen med en hashtag tommel opp. Og så kommenterer dere nede I kommentarfeltet hvis dere har lyst til å se mer av meg og Mr. Pro, som skal da vise 3D-print. Man har to 3D-printer. Og ha det bra.